Ah, mine damer og herrer, min gode venn og kollega Atle Antonsen. Vi går til konfirmasjonen. Neida, dette ikke den lesbiske presten. Det konfirmantene selv. Men Atle klarte faktisk å bli russepresident, og det skjønner vi jo ikke en dritt av når vi ser dette bildet. Det jo helt tydelig at det denne mannen ønsker seg mest her i verden er en kjønnsskiftoperasjon. Han har begynt, faktisk. Det mange ikke vet er at mor til Atle egentlig ønsket seg en liten datter, og det kom til uttrykk når Atle var liten. Her ser vi lille Atle Bass i ferd med å ta julebaksten i for babydoll og kyse. Det jo mor til Atle som i sin tid sendte meg disse bildene, og jeg skal jo være såpass ærlig at når jeg så dette bildet for første gang, da var det fest på mitt kontor. Og dere kan jo da selv tenke dere hvordan jeg hadde det når jeg bladde opp et album fra 3 år etterpå og fant dette bildet. Det har ikke skjedd en dritt! Det sånn vi tar bildet hos Antonsens. Det eneste som har skjedd er at familien Antonsen har fått seg kaffetrakter, for det her bildet kommet opp noen filter på veggen der. La oss se på dette. Først lille Atle Bass. Og så 3 år senere. Mine damer og herrer, Atle Antonsen. Og tusen takk for oss. Takk for oss, ja.